Teddy? Teddy, hvor du hen? Missä sinä olet? Teddy? Missä sinä olet? Har du gjemt deg? Du her? Der du! Hei! Så fin du ferdig påkledd og alt. Har du tenkt deg ut? Ja, han har tenkt seg ut. Skal vi leke gjemsel kanskje? Ja, da skal vi ta en L-regle. Den går sånn her. Utikke, dutikke, laukon, daukon, simmeri, manneri, gulleri, galleri, drimpan, drampan, bortis, bois. Og da blir det sånn. Utikke, dutikke, laukon, daukon, simmeri, manneri, gulleri, galleri, drimpan, drampan, bortis, bois. Da skal vi ta den en gang til? Ok, ja. Utikke, dutikke, laukon, daukon, simmeri, manneri, gulleri, galleri, drimpan, trampan, bortis, bois. Ja, du helt forfær nå? Bortis, bois. Ja, ok, da skal vi gå ut og leke. Uvesti!